Et overtak, at de vil ha ballen mest og styre kampen, det var vel veldig venta. Og så er det da spørsmål hva Brann klarer å få til av kontringer og dødballer, slik at de kan matche Rosenborg i forhold til målsjanser og skåringer. Og jeg har lyst til å nevne at det løpet her er ikke kjørt. Brann er såpass farlige og kan stelle i stand ubehageligheter for Rosenborg. Vi hadde nesten avskrevet dem for en uke siden. De klarte å komme tilbake da. Mulighetene er minst like store nå til å klare å komme tilbake igjen. Ja, jeg skulle til å si det, Egil. Det så mye mørkere ut for Brann forrige helg, da de hadde 10 mann, og da de til og med lå under mot Rosenborg. Men da viste de moral, og kunne jo den gangen fort ha vunnet kampen. Det kunne de også, og det er klart Brann er nå veldig, veldig oppmerksom på at de er sterke i lufta, og hvis de pumper med mye baller inn foran gålen, både på frispark og oppspill, og regner med at de får en del dødballer i form av corner og innkast, så vil det forundre meg veldig om ikke Brann kommer til å skape en del også i annen omgang. Og i den andre omgangen så er det Brannskeeper Vidar Bahus som får den leie ettermiddagssola her i hovedstaden midt i ansiktet. Det er Brann som har avspark. Kåre til banens beste i forrige kamp, Vidar Bahus, har gjort en god førsteomgang også i dag. Hadde han vært veldig, veldig heldig, som dere så også, at han redde straffesparket. Andre omgang er i gang. Arm fra Tom Kåre Staurvik opp i ryggen på Frank. Skrur innover, i anfall, bokser, og det er lurt. Han har presset der. Det er et bra, godt slått hjørnespark. Klarer man å komme foran Jamfall og forstyrre litt mer, så kan det gå rett inn. Robert Ludvigsen var der oppe, fikk altså ikke stusset ballen. Det var bra spenst, men så god spenst kan man nå til forlange av spissen Ludvigsen. Løken. Iversen. Det er skåring, det er skåring! Det er 3-1 for Rosenborg, og det er en vidunderlig skåring av Steffen Iversen. Fra Carl Petter Løken. Steffen Iversen, og Rosenborg leder 3-1 etter 4 minutter. Så ble det da et innlegg fra kanten som Steffen Iversen vinner. Det ser ut som Roger Helland skal ha kontroll på. Så slipper plutselig Roger Helland Ivers, og Ivers timer bedre enn Helland. Og styrer ballen elegant i lengste hjørne. Carl-Petter Løken, Steffen Iversen, Mini står også der og kunne avsluttet, men det blir Steffen Iversen som skårer sitt tredje mål i årets cup, og Rosenborg tar ledelsen 3-1. Han har jo skåret 8 mål i år i serien, Steffen. Og skutt utenfor. Der kunne fort Brann ha fått redusering hvis Gullfason hadde fått den innenfor, for Rosenborg spakere var utspilt, Jamfall var ute. Vi får det igjen. Jamfall er ikke kommet tilbake på streken. Bakkerud stoppes. Iversen. Stensås. Det er nydelig spill, og det er offside dessverre for Rosenborg. En fin touch der til Mini, som var i offside. Det er Mini som er litt for utålmodig, går litt for tidlig inn. Hvis han er offside. Ja, det her er i så fall veldig hårfint. Jeg tror faktisk han er det, at linjemann Steinar Oland fra Gjøvik-Lyn gjorde det rette der. Gullfason. Og nå er det ikke offside på Mini som kan ta med ballen i feltet. Med venstre beinet til side for mål. Fikk tid på seg der, for han var ikke det. Klaus Lundekvam. Det så Tom Kåre Staurvik og slår presist den langpassningen til Mini. Strand kommer inn i feltet, og det er da straffespark. Får det ikke nå. Synes den var klarere enn den Rosenborg fikk straffe på i første omgang. Der er Klaus Lundekvam såpass mye på etterskudd, så hvis han er borte inn der, så er det jo straffespark.
kunne se sånn ut herfra i hvert fall. Og Brann tilbake. Og det er en god ball. Og Ludvigsen skyter ikke alt for hardt med venstrebeina, og Jampfall er der. Der kom. Hvis han er borte, så er det jo straffespark. Ja. Ingen tvil om det. Gullfasson. Steffen Iversen. Vi ser Rosenborg få større og større rom nå, kontri. Der er ikke Mini offside. Og Brattborg skal skåre. Igjen er Bahus der ute med en fin redning. Redder med venstrebeinet. Der glimmer det på streken, og han leser godt i feltet, Bahus. Ser igjen her. Noe spissvinkel er det. Bahus kommer ut på cirka 5 meter. Og redder. Flott igjen. Det har vist seg farligst hittil. Mini. Og nå kommer Rosenborg med mye spillere. Stensås. Der blir for sent slått. Ja, blir for sent slått, og det er en klar offside på Brattbakk. Det er så unødvendig å bruke en ekstra touch på den, for det er bare å slå den i blinde nærmest når Harald Brattbakk kommer i den store farta, og det er så stort bakrom som det er der. Rosenborg, ja, vi ser det her. Det... Så satt Jampfall, det angrepet fort i gang. Og det er Steffen Iversen. Har med seg Heggen på høyre, velger å skyte og gjør det godt. Og han er nok litt blendet av den sola, Bahus. Og det er hjørnespark. Jeg så Bahus litt hjelpeløs ut for første gang denne kampen her. Med han oppe, ser ikke ut som han har helt kontroll på han. Og får med nød og neppe slått den til corner. Jeg tror han er blendet av sola der, Heggen. Ja, det er nok ikke så lett. Men han redder jo, det er jo det viktigste. Også i denne kampen har vel Branns keeperregel vært en av de aller, aller beste. Det har han hatt et par benparader av høy kvalitet her. Mini Jakobsen, Steffen, offside. Det gikk fort der. Trekantspillet, men det var en inne der. Det var vel Brattbakk igjen. Da Heggen som burde hatt ballen på høyre kant. Slår litt oppgitt ut med hendene. Det var han som hadde rommet og muligheten. Det blir vel da den 74. kampen blir det, Egil, i rekkefølge med skåringer for Rosenborg. Så det stygt ut på, i Moskva da, men de klarte det der også i siste sekund. Og Rosenborg, norske mestre i fotball 1995. Trenerne Bjørn Hansen, Nils Arne Eggen. Fremragende lag har avsluttet den norske sesongen. Og der nede så skal vi ha en kommentar fra Nils Arne Eggen, som har vært med på det aller, aller beste i Rosenborg, bortsett fra 64-sesongen. Vær så god. Ja, Nils Arne Eggen, han har vært med på det aller, aller meste. Det er helt riktig det, Arne, og gratulerer med et nytt norsk mesterskap. Ja, takk for det, og det var fullt fortjent. Fullt fortjent, dere avgjorde det hele på 3 med Steffen Iversen tidlig i andre omgang nå, og derfra ut så var det full kontroll. Ja da, men du ser at det er mange trøtte ben etter hvert. Skal bli godt med en liten pause nå, tror jeg. Ja, vi har snakket mye da om dette vanvittige presset på Rosenborg og gutta dine oppe i Trondheim. Opplevde du også at det var slitsomt i denne kampen, og at de sliter tungt fortsatt? Nei, men vi bestemte oss for det når vi reiste fra Moskva, at vi skulle rette opp. Det er i hvert fall det første kvarteret der skikkelig. Og vi vet at det bor veldig mye lag, og kapten Skammestrud sa da at i dag skal vi ned i kjelleren og hente, og det var dem til gangs. For nå var dere i kjelleren og hentet der, full fest her på Ullevål, og dere kan reise hjem til Trondheim med meget god samvittighet. Det gjør vi. Ola By Riise gir seg altså etter sesongen 346 seriekamper, 4 cupmesterskap, 7 seriemesterskap, 11 mesterskap totalt, Ola By Riise, som har avsluttet på benken her. Og selv om han ikke er kaptein, så kommer han først der og mottar kongepokalen. Svein Johannesen, Nils Skutle. Han fikk bindet her, ser vi. Det ble sagt at han fikk bindet av Nils Arne Eggen der nede. Derfor er det han som tar imot kongepokalen. Rosenborg 7. kongepokal siden 1960.